Ja, flott Vestlandsfanden. Og nå er det like før da vi skal høre litt annen type musikk. Men først, Jens Piknes, liker du Vestlandsfanden? Jo, jeg synes det er greit nok, men jeg tror det gjør seg mye bedre på radio. Ja, det var det ene jeg hadde tenkt å spørre deg om. Det andre var, synger du i kor, eller liker du å synge i kor? Nå, altså, det er jo, jeg er litt skeptisk til å synge i kor, egentlig. Ja. Fordi at faren er jo at man blir liksom bare en av mengden. Ja, for du vil være stjerne. Ja, eller, hvis jeg kan synge solist, og stå foran alle de andre, og bare dekke hele kamerabildet. Da går det fint, ja. Da vil jeg vurdere det. Ja, for når jeg ser på deg nå, det er jo egentlig bare verdt å sitte og se på deg litt. Men, ja, så kan vi jo si at gammelt blir som nytt, eller hva vi skal si. Ja, eller stygt blir pent. Hva som helst. Stygt blir pent. Ja. Ta deg mikrofonen. Så går du opp og finner en annen mikrofon. Mm. For nå skal vi høre litt på dette her. Altså, bandet heter... bandet heter da... Det som nå skal skje, folkens, er at det store norske bandet Penthouse Playboys skal spille for deg. Og dette her er sterkt. Du har hørt låten før. Her er gutta. Vær så god. Playboys, og det var sterkt dette her, Sissel Finstad. Ja, det var veldig sterkt. Ja, og nå kan vi da ligge på den bølgen av positivitet som er i dette studiet.